alle sammen. Da var vi i gang. Velkommen til Prosalong i regi av NFF, Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening. Veldig kjekt at det noen som setter av torsdagskvelden til dette, som vi synes et veldig spennende arrangement i kveld. Mitt navn Ane Sjøbu. Jeg regionkontakt i NFF, sammen med Jan Inge Reilstad, som sitter her nede. Og vi ønsker å ha noen litterære kvelder, hvor vi har en samtale eller presentasjon av et tema. Sakprosa det handler om. Dagens tema kjønn og ukjønn. God reklame for boka til den ene forfatteren som sitter her, som hun for øvrig fikk, hen for øvrig, fikk bokhandlernes sakprosapris for i fjor. Det en titel som er en god inngang til det temaet vi skal snakke om i kveld. Tema som volder mye hodebry og kroppsbry. For hva egentlig kjønn? Det et begrep som brukes til å definere noen kategorier. Det juridisk, brukes juridisk, det brukes biologisk, det brukes grammatisk. Men hva gjør vi når disse kategoriene ikke passer til å beskrive folk eller virkeligheter? Det skal vi få høre litt mer om. Med oss her i kveld har vi to framifrå flinke folk. Begge har gitt ut flere bøker. Taleføre, skriveføre. Og har en del erfaring selv og faglig ballast som de kan bruke til å snakke om temaet kjønn og ukjønn. Velkommen, Kristin Fridtun, Solveig Åreskjold. Overlater ordet til dere. Ja. Takk for at vi fikk komme. Det setter vi stor pris på. Vi skal som nevnt prate om kjønn. Og vi har tenkt oss særlig, eller skal prøve å samle oss særlig om spriket mellom stereotypiske eller dominerende framstillinger om kjønn og det som vi mener tilfelle. Altså spriket mellom og kjønn blir framstilt som og det i røyn da. Vi skal ha et tidsperspektiv, tenkte vi da, si litt om før og nå. Og så jo også saken med kjønn og seksualitet den at jo mer du pirker i det, jo større blir det. Det jo gjerne sånn. Så vi har da vært å ta utgangspunkt i den siste boka mi. Solveig har også tatt opp tema i flere bøker og artikler og avisinnlegg. Jeg har en litt mindre produksjon, men jeg håper den blir større etter hvert. Men jeg skal si litt om denne boka, for jeg går ikke ut fra at alle har lest den. Men den heter da Kjønn og ukjønn. Og ukjønn er vel et ord som ikke noe særlig mye i bruk. Og det helt greit for meg at det holder fram med å være et lite brukt ord. For det jeg har prøver å si noe om i boka, det at det finnes en idé om at vi har noe som kjønn. Og hvis det ikke passer inn i det vi ser for oss som kjønn, så kan det ikke være et kjønn. Det var en sak nå nylig med en modell som stod frem som såkalt intersex. Altså at en person født med kroppslige trekk som gjør det vanskelig å plassere vedkommende i en kategori ut fra de fastsatte regler vi har for hva som en kvinnekropp og en mannskropp. Og det blir ofte kalt intersex, eventuelt interkjønn. Og det vil si at sånne personer fratatt muligheten til å være et kjønn. Du hverken kvinne eller mann, du noe inter, altså noe mellom. Og så har jeg som tatt i bruk ordet ukjønn litt for moros skyld. Og som vi kanskje vet, så kan vi bruke partikkelen u på litt ymse vis. Vi kan jo si at noe ukoselig, da det ikke koselig.
Og så kan vi si at det er urolig. Da er det ikke rolig. Men så kan vi også si at det er mye ugras her. Og ugras er jo et gras. Men det er et gras som er litt plagsomt. Og sammen med for eksempel uvær, det er jo også vær. Det er jo til og med veldig mye vær hvis det er uvær. Men det er et vær som vi ikke liker, det er litt plagsomt. Det er i vegen, det hindrer oss fra å te oss som vi vil. Og sånn er det kanskje med personer som bryter med forestillingen om kjønn nå. Det skaper litt trøbbel oppe i huet på oss. I hvert fall for folk som er vant med å kunne plassere folk lett og greit i en av båsene. Hvis de støter på et individ som ikke er så lett å kategorisere, så er det mange som virkelig får problemer og begynner å te seg ganske uhøflig og ja, jobber veldig hardt. Du kan se dem jobber for å prøve å fastsette. Så det er tanken bak ukjønn, det ordet da. Men hovedtema i boka er ordet kjønn altså. Jeg er språkviter og har lenge gått og tenkt at ordet kjønn det er interessant. Det er en fin historie som flere burde vite noe om. Så jeg prøver da å fotfølge kjønn gjennom ca. 1000 år. Tar noen stikkprøver i litteratur fra ulike tider for å vise hvordan ordet har blitt brukt, hvordan det har endret seg. Og ja, jeg kommer nok ikke med så mye nytt i boka, men det som er nytt, mener jeg, er at historia til ordet kjønn er relevant for kjønnsdebatten. Altså at når vi diskuterer kjønn, så er det lurt å ha kjennskap til selve ordet vi bruker om det. Så det er kort sagt det jeg gjør i denne boka. Jeg har 5 tekster og tar for meg ulike sider av ordet kjønn. Og, ja. Ja. Da kan du få... Ja, nå ble det jo en del generelt. Ja. Så det er alltid kjekt å få konkretisere litt og av de konkrete episoderne som jeg setter veldig pris på i den boka der, det var når du var forlover. Ja. Så jeg tror du kanskje kunne fortelle om den gangen du var forlover. Ja, det kan jeg. Jeg har en god venninne hjemmefra som jeg har kjent i mange år, som lurte på om jeg ville være trulover eller forlover da hun skulle gifte seg. Og det ville jeg jo selvsagt, det var en ære. Og vi hadde gått gjennom alt nøye på forhånd, at hun og jeg skulle dra til kirka etter de andre, og så skulle vi møte far hennes i våpenhuset, og jeg skulle liksom, ja, levere brura til far hennes. Og så skulle jeg, sånn som de ofte har sett forlovere gjøre, de springer fram rett før det begynner, og så setter de seg oppe ved brudgommen og forloveren hans og presten. Og dette hadde vi terpet, og jeg visste akkurat henne jeg skulle sitte, henne jeg skulle gå, bababab. Og så kom vi inn i våpenhuset, det var far hennes, vel og bra. Og så skulle jeg gå inn. Og så står det en eldre herremann ved døra og sier app, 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 app. Du hadde dress med blomsterknapper, ja, det, ikke sant? Ja, det må jeg også. Jeg hadde dress på meg. Og sånn kort hår som det her. Og så hadde jeg fått ja, blommet å ha her, akkurat sånn som brudgommen hadde, og forloveren til brudgommen og faren da. For denne jenta her vet jo hvordan jeg er, og jeg hadde ordnet, sånn at det skulle være i stil med Kara da. Og så kom jeg ikke inn. Jeg måtte vente. Og så tenkte jeg, ja, det får være greit. Og han sto der med en sånn fjernkontroll, og så begynte det plutselig å ringe i de her klokkene. Og så tenkte jeg, nå må jeg komme meg inn, for nå begynner det snart. Så prøvde jeg på nytt, app, app, app. Jeg måtte vente. Og så begynte jeg å lure på, har han ikke skjønt at jeg er forloveren, at jeg må være på plass der? Tror han at jeg er en eller annen fetter som har kommet for sent eller noe sånt? Og så, og brura og faren hennes prøvde å si at, ja, men forloveren skal inn nå, sånn er det. Nei, han var ikke til å rikke. Det var nesten så jeg bare brøyte meg frem med makt, men jeg kunne jo ikke gjøre det. Det var i kirka, og det sto en eldre mann der. Og, ja. Og så plutselig begynte orgelet, og han slo opp dørene.
Og så jeg bare hoppet til sides da. Jeg så blant annet kona mi som stod rett innenfor, som så på meg litt sånn skrekslagen, for hun skjønte at dette var feil. Ja, og bror og far hennes så på hverandre og ble litt sånn forfjamsa, og så ja, begynte de å gå. Og ja, det svartna jo litt for meg da. Jeg bare så at de forsvant oppover, og jeg skulle ha vært der fremme. Vurderte å springe rundt. Men det jeg gjorde da, det var at jeg så en glipe mellom liksom benka og brura. Så jeg bare tok fart og hoppet over sløret og jogga fram. Og satte meg vekk, så ikke på presten et sekund. Ja. Og da, det jeg med en gang tenkte var jo at mitt kjønnsuttrykk hadde forvirret denne mannen som sto der. Sånn at han skjønte ikke at dette var forloveren. Jeg nevnte vel også i boka at jeg kontaktet presten etterpå. For dette var på hjemplassen min. Og liksom, orsaken at jeg sprang i kjerka, men kanskje han ikke skjønte hvordan jeg var, og så videre. Og presten sa at jeg hadde gjort helt rett. Jeg kan nå streke under at brureparet syntes dette var veldig flott. Syntes det satte en fin spiss på dagen. Så det var ikke sånn veldig... Ja. Noen har jo et veldig heldig, stivt syn på hvordan bryllupet skal være, at det skal være perfekt, sånn og sånn. Sånn var det ikke her, heldigvis. Men han presten sa i alle fall at kirketjeneren var ganske ny, og at han skulle ta en prat med en på en fin måte, og dette skulle ikke gjenta seg. Og grunnen til at jeg har det med i boka er som et eksempel på hvordan da mitt tankemønster går når noe skjer seg. Så får jeg en sånn refleks. Det er fordi jeg ikke ser ut som en vanlig forlover til det kvinnene sikkert ville gjort. Og da er vi jo fremme med det. En har krav på at folk skal se ut sånn som en venter at de skal se ut. Mm. Visse ting må det være orden i her i livet. Og det at det er menn og kvinner, og de er veldig lett å se forskjell på. Det er liksom noe av det som en synes en har krav på i tilværelsen. Og det er sikkert flere av dere som husker tilbake til 60-tallet, eller i alle fall bortimot, at, eller har hørt av de voksne som har sagt at på 60-tallet begynte guttene å slippe ut håret. Og for meg var det veldig fint, for jeg var unge da, liksom. Ble ungdom på 60-tallet, og jeg hadde en veldig klar følelse av at hvis ikke guttene akkurat nå hadde sluttet å ha bryl i håret, så hadde jeg måttet bli lesbiske, for det at det, for meg var det veldig sånn stengende med sånn kliss i håret. Så jeg var veldig takknemlig for min egen del for de Beatles-frisyrene som slo igjennom. Men det var ikke alle av foreldregenerasjonen som likte det like godt, og besteforeldre hadde det jo enda verre. Og morfaren min, han var en veldig snill og tålmodig mann, og histet seg ikke opp for noen ting. Eneste gangen jeg har sett morfaren min opphisset og indignerte og sint, det var han hadde vært på Sandnes, og der var det en person som han ikke kunne se om var gutt eller jenta. Og det var en sånn fornærmelse imot han, som menneske. Mot hans verdighet og mot hans verdensbilde og alt. Han var skikkelig såret og krenket. Og det var liksom ikke noe å gjøre med det. Han følte at han hadde krav på at den personen skulle komme med et veldig klart kjønnsuttrykk, en mannlig uttrykk, og be om forlatelse. Det ville jo aldri skje. Så det ble liksom bare et åpent sår som ble liggende der. Og det, så jeg fikk det med meg da helt fra starten, at dette er alvor. Mm. Så morfar og meg så jo veldig forskjellig på disse tingene da. For meg ble jo guttene rett og slett interessante, kjønnslikt, av akkurat samme grunn som gjorde de fullstendig umulige for morfar. Og jeg mener jo at det var jeg som hadde rett. Mm. Jeg var jenta, jeg visste hvordan det skulle være. Morfar kunne bare tida stilt. Var glad han hadde det han hadde, liksom, men det føltes ikke sånn. Og jeg kjenner meg veldig igjen i det du skriver. Det er rart, for vi har jo helt forskjellige liv og forskjellige kjønnsuttrykk. Og allikevel synes jeg at de problemer du skriver om i boka di, de angår meg alle ihop. Mm. Nettopp på grunn av at omgivelsene stiller krav. Vi kommer med spørsmål. Er du sånn og sånn?
du skal liksom trykke på de rette knappene, eller så streiker jeg. Jeg gjør meg vrange. Jeg vil ikke finne meg i den situasjonen. Og det er ganske alvorlig, for det at nå i senere år så har jeg blitt veldig oppmerksom på at jeg følte i voksen, i tidlig yrkesaktiv alder, var et feil yrkesvalg, feil utdanning jeg tok, feil yrke. Det var faktisk sant. Det var faktisk feil. Det var et veldig dårlig valg. Eller ikke så fryktelig dårlig. Jeg fikk jo et yrke. De har slingret godt. Og dessuten så sluttet jeg i det og ble forfatter. Men jeg ble veldig klar over at når jeg som 15-åring bestemte meg for at jeg skulle søke på engelsklinjer i stedet for naturfaglinjer på Bryne, og engelsklinjer på Sandnes i stedet for naturfaglinjer på Bryne, da selgte jeg sjelen min. Og jeg var ikke, når jeg var 16 år og satt i klasserommet der på Sandnes gym, og det er jo stygt å snakke stygt om de døde, men jeg gjør det likevel. Arno Hor kom inn og presenterte seg som fransklærer. Han var en veldig lite elsket lærer dessverre på skolen der. Jeg visste veldig godt om han. Jeg visste at samme hva du gjør, så ikke få Arno Hor i fransk. Det hadde folk advart meg om. Og plutselig sto han der. Og jeg satt på en pult i et klasserom og visste at jeg har solgt sjelen min. Det var helt sant. Og det gjorde jeg fordi at alle dyttet meg i den retningen. Og det som gjorde at jeg dyttet meg selv, det var at jeg hadde akkurat fått en venninne som var grusomt kule. Og jeg hadde aldri vært, jeg var 15 år når jeg gjorde dette valget. Før det hadde jeg aldri vært en sånn skikkelig tenåring. Sånn som tenåringer skulle være. Jeg hadde alltid falt utenom alt. Men så fikk jeg den der kule venninne, så jeg la meg til litt hennes stil. Det var fantastisk behagelig. Det var så belønnende i øyeblikket å være den kule tenåringen der, og gå på dans med den kule venninna, at liksom, så bare tok jeg resten. Tappe, tappe, tappe. Og jeg mener ikke at livet mitt er bortkastet, altså, men at valget var feil, og at jeg selgte meg til djevelen, det var ikke tvil om. Men at du også fikk mer, fikk mindre kommentarer fordi du gjorde det som var forventet? Absolutt. Altså, ja. Tvert imot, jeg ble veldig medstrøms i visse henseende i alle fall. Ikke i alt, men jeg snakket selvsagt alt for mye i diskusjoner og sånn, og sa imot folk som en burde tida respektfullt for og alt det der. Det fiksa jeg aldri. Mm. Men jeg var en reser til å kle meg opp og gå på dans. Og det var jo nok. Ja. Ja. Ja, nei, for jeg kom til at jeg kler seg opp og går på dans og sånn. Det har jeg drevet veldig lite med, da. Kan du se? Kan man godt glippe av? Ja, jeg hadde jo gikk på skoleballen noen ganger på ungdomsskolen. Og kledde meg jo da i kjole. Mm. Og fikk veldig skryt for det, selvsagt. Ja, nå var du så søt, da. Ja, og jeg var så fin og sånn, og måtte jeg gå mer og slik. Ja. Det nevner jeg jo i starten av boka her, for jeg har jo litt personlige grunner også til å interessere meg for ordet kjønn. Det er ikke bare det språkhistoriske. Men det er jo også det at jeg har stått og stanget litt mot det her kjønn og blitt konfrontert med kjønn hele veien. Og allerede fra barneskolen så kunne jeg merke sånne små drypp på at jeg gjorde et eller annet som var gærlig, uten at jeg selv oppfattet det som feil. Og det kunne være småting som at det ble satt vilkår for hva jeg kunne være med på. Sånn, skal du være med til alle ikke hoppe på trampoline, så må du ha på deg jentebukse. Skal du gjøre sånn og sånn, så må du, liksom, da må du være jentete. Det var liksom et vilkår. Og da var det veldig positiv respons hvis jeg gjorde som de sa. Sånn. Åh, det var bedre. Veldig fint. Og det var jo kjekt da, liksom. Det samme har jeg fortsatt når jeg har på meg bunad. Da slapper jeg veldig av, for jeg har damebunad. Og da glir jeg inn. Og det er litt samme når jeg drev med idrett, når vi hadde fotballdrakt. Da liksom, var jeg akkurat som de andre jentene hadde, da alle var på fotballbanen. Så den fascinasjonen for uniform kan jeg til en viss grad forstå, det, at den liksom, kan slappe av. Men hvorfor har du ikke herrebunad?
da jeg var 14 og skulle konfirmere meg, så hadde jeg lyst på sånn bunad. Det hadde blitt alt for drøyt å be om herrebunad. I dag hadde jeg kanskje gjort det. Eller kanskje skaffe meg det i fremtiden. Jeg har to, så jeg kan veksle litt på. Men da vi var 14, så tørte ikke å klippe håret kort, for jeg var russ. Og det litt fordi at jeg ikke ville tiltrekke meg så mye oppmerksomhet, tror jeg. Veldig kjekt å gli med. Ja, det i hvert fall på noen. Så jeg skjønner jo at det lett å... Altså, jeg har hørt noen si at mange jenter i dag ser omtrent kliss like ut. At det vanskelig å se forskjell. Det gjelder nok kanskje i noen gjenger da, at de kan se ganske like ut. Men jeg forstår at det trygt. Og at det er trygt for folk utenfra å kunne se på folk hvordan de er. Bare ved å kaste et blikk. Men, hvordan de er, ja. Mm. Om biologien. Om biologien? Ja, biologien. Å kunne se noe... Nei, tenker mer på... Jeg er gjerne litt raske til å komme med biologien nå, men... Ja, men bra. Men det ligger jo der, den ikke sant? Den må jo, vi må nevne det. Og du, ja... For en ting er fritt valg av sosialt kjønn, kan jeg si. Og en annen ting er det kjønnet som en er registrert med ved fødselen. Og hva vil du si i forholdet mellom de to? Hva jeg sier om det? Ja. Ja. Jeg la merke til at du sa kjønnet en er registrert. Jeg var heldig med den, ikke sant? Ja. Det heter jo at dronning Kristina, når hun ble født, eller prinsesse Kristina i Sverige på 1600-tallet, så ropte faren opp, og jeg har fått en sønn. Og folk jublet, hurra. Og så kom han til å springe, og nei, det var en datter. Ja. Hun klappte de dag. De gjorde det, ja. Og det er kanskje litt sånn i ettertid redigert, men det er jo veldig fint. Det var litt uklart. Ja. Men han vil Gustav Adolf var like begeistret for begge deler. Og det var Kristina alltid veldig glad for, at for så vidt var det akkurat tips som happ for far. Barn hadde fått et barn. Ja. Ja. Vanskelig altså. Jeg vil jo si at det er stor forskjell på å si at vi har fått et barn, og vi har fått en gutt. Eller vi har fått en jente, for da begynner innsnevringa med en gang. Jeg er jo klar over at det finnes ulike kropper og sånt. Men jeg er jo tilhenger av og... I stedet for å si det ble en gutt, det ble en jente, så går det noe å si sånn, vi får vente og se. Hva det blir. Eller, vi tror det er en gutt, men vi kan ta feil. Så, og bare ha den holdningen da. Den har jeg litt sans for. Men, nei. Jeg synes det er vanskelig å skulle navigere her da, med hva som er biologi og hva er kultur. Og, jeg skriver ganske lite om biologi i boka mi, og evolusjon og sånn. Det er veldig lite om det. Nei. Det er jo klart at hormon, for eksempel, det styrer jo ganske masse. Jeg kjenner jo også folk som har tatt kjønnsbekreftende behandling og begynt på henholdsvis da, østrogen- og testosteronblokkere og testosteron. Og liksom, de sier jo at det er jo ikke bare kroppen som forandrer seg, det er jo huet også. Blant annet en transkvinne som hadde begynt da på østrogen og testosteronblokker, som sa at herregud, jeg griner jo hele tiden. Det er fælt hele tiden. For da var det jo som en slags pubertet. Da, som jeg, ja. Så, hun skjønte jo da hvorfor en del kjærester hun hadde hatt før kanskje kunne ha noen sånne nedturer. Nei, hva synes jeg egentlig? Jeg vet ikke. For klær, de kan en jo ta av og på seg, og da burde en gjerne få lov å gjøre det også.
Ja. Og hår kan en la gro, eller kvinnehår og mannshår, det gror jo akkurat på samme måten. Så om en vil ha et langt eller kort, det burde jo være helt opp til den enkelte, og venninnene kanskje, vennene, liksom, den gruppa en har lyst til å være i, eller må være i. Kjønns, altså det er jo den måten vi presenterer oss på som andre ser. Litt selvsagt, altså, menn er høyere gjennomsnittlig og så videre, men det skulle bare litt hår til for å forvirre morfar min og gjøre han ulykkelig. Mm. At han liksom ble såret i kategoriene. Og det viser jo hvor omskiftbare disse tingene er, og hvor følelsesmessig det er styrt, den bekreftelsen den har behov for. Mm. Og det er helt greit. Jeg er veldig glad for at folk nå slutter å ødelegge kroppen sin for det om de har lyst til å ha et annet sosialt kjønn. Det er jeg veldig glad for at det ikke er påbudt lenger. Mm. For jeg synes det var så forferdelig, for det at jeg kan ikke bare ta på seg en dress eller en kjole. Og, ja. Mm. Det aller meste kan en jo gjøre bare med klær. Og frisyre, litt sminke og barbering, kanskje. Og hive på litt hormon, kanskje. Men begynner å skjere, det blir så voldsomt. Mm. Men folk har forskjellige behov. Så det vil frem til, det er grunnen at vi kunne jo gått mye lenger, egentlig, i å variere sosialt kjønn. Mm. På, uansett hva slags kropp en har, så hvordan en har lyst til å presentere den. Og hvorfor trenger en der samme kjønn hele livet, for eksempel? Hvis det er en periode, 10-årsperiode, for eksempel, har lyst til å være mann, mm. Det burde jo bare være interessant for både meg selv og andre. Ja. Ja, nei, men jeg, helt, og jeg tror at hvis det hadde vært et bredere spekter av aksepterte kjønnsformer, kjønnsuttrykk, så hadde også mange, altså da hadde de ikke følt det behovet for å fikse på ting heller. At, ja. For mange tror jeg vil for eksempel ha hormon for at andre skal oppfatte dem som henholdsvis, særlig da hvis du er transmann, så vil du gjerne ha skjegg. Som transmenn er kjempeopptatt av skjegg. Fordi at da liksom, det er du så tydelig mann. Mens hvis en mann kunne hatt pupper, altså, da hadde det ikke vært så viktig for mange skjeve for eksempel å passe inn i den kjempemannlige eller kjempekvinnelige gruppa. Mange transkvinner er jo også veldig feminine. Og kanskje for å kompensere på at for at de er litt utrygge da, at det å bare ta på seg olabuksa og litt slaskete genser, at en da kanskje kan være litt redd for å bli tatt for mann, enn hvis du som styler deg litt mer opp. Så ja, min drøm er jo at det skal bli, ja, at kjønn, altså at vi ikke skal behøve ukjønn da, at kjønn kan være mye mer enn det er. Og det prøver jeg å bruke kanskje historien til dette ordet som et slags argument for at kjønn kan være mer enn det er nå. Fordi dette ordet har blitt brukt på mange måter. Og det viser i alle fall at det er ingenting ved selve ordet kjønn som sier at vi skal bruke det på den og den måten. Altså, vi kan ta det i bruk, som noen gjør nå for eksempel, og snakke om kvinner av alle kjønn er velkomne, kan noen si. Da blir noen provoserte, synes de er kjempeteit, rart språk, det kan jeg forstå. Men jeg synes det er kult. Og kjønn, ordet kjønn er jo helt med på dette. Du skrev jo i begynnelsen på boka at ordet kjønn er jo forholdsvis nytt. I den betydningen i alle fall, som vi bruker det nå, som kjønn, som mann eller kvinne. Ja. Det viste jeg til Ivar Aasen, som er min helt i livet. Jeg har t-skjorte med han under klær. For jeg slo opp i ordboka hans for en snøtt 10 år siden. Skulle sjekke noe, og så kom jeg over ordet kjønn. Og så hadde han en liten opplysning om ordet. Liten sånn artikkel om ordet da, i norsk ordbok fra 1873. Så står det at kjønn det kan brukes som slekt, altså i betydningen slekt. Han gir et eksempel på et fast uttrykk, det kippeste i kjønet, som også finnes i norrønt. Jeg fant hos Olav Aukrust, altså dikteren fra Lom. Og det betyr altså at det ligger slekt da.
Det kippes i kjønnet betyr at det nappes i kjønnet. Det høres helt annerledes ut. Ja. Men det betyr altså da, altså det er et trekk ved den slekta. Altså det er noe som trekker i den etta. Det kippes i kjønnet, ja. Det kan også brukes om mannkjønn og kvinnekjønn, forteller han, altså om seksus, biologisk kjønn. Og det kan også brukes i betydningen slag. Og det har vi en rest av i moderne norsk, nemlig ordet alskens, som egentlig er alskjønns, alskyns, allslags, betyr det. Og så skrev Ivar Aasen en notis til slutt, nemlig at dette ordet var lite i bruk, og det var det som særlig fanget min interesse da. At han kunne si midt på 1800-tallet at dette ordet er ikke noe særlig i bruk i norsk talemål. Det var, ja, da begynte jeg å lure på hva som egentlig har skjedd med dette ordet, som nå er ekstremt masse i bruk. Vi har jo brukt det mange ganger allerede, bare på denne tida. Ja. Så jeg hadde flere ting jeg ville finne ut i den boka. Du skriver litt om det problematiske i uttrykket å være født i feil kropp. Ja. Det bruker jeg jo ikke om meg selv. Jeg har respekt for noen som bruker det. Ja, jeg har ikke så veldig stor sans for det. Og det er jo mange i min skjeve omgangskrets som snakker om at de er født i egen kropp. Og jeg er litt mer der da. Nemlig at det er jo egentlig ikke kroppen her, det er noe feil med, vil jeg si. Og det kan nå gi unge transpersoner inntrykk av at hvis du skal være en ekte transperson, så må du hate din egen kropp, og særlig visse kroppsdeler og alt det må ha. Ja. Det har jeg ikke noe sans for. Men jeg har jo forstått at dette omgrepet har jo blitt veldig kjent nå de senere årene, blant annet med en dokumentar som kommer sesong 2 nå neste uke, tror jeg, født i feil kropp. Og jeg har jo inntrykk av at vanlige folk skjønner litt greia. Hvis du bruker uttrykket født i feil kropp, hvis du sier «Å, jeg er sånn født i feil kropp», så skjønner folk litt hva det er, enn hvis du begynner å bruke masse sånne rare transord og slik. Hvis du sier at jeg er født i feil kropp, så tar du all skyld på deg selv? Ja, det gjør du. Så jeg skal bare fikse dette her, så blir alle fornøyde. Ja. Men hvis du sier «Ok, nå tror jeg at jeg vil være gutt». Ja, eller noen har tatt feil. Altså, ja, egentlig så har jeg vært gutt hele veien, og nå vil jeg da handle ut ifra det. Ja. Nei, og der er transrørsla litt sånn. Noen er veldig i den født i feil kropp, kjører hardt på den, mens andre, for eksempel skjev ungdommiljø, er mer, altså det er ikke kroppen det er noe feil med, eller det er ikke personen det er noe feil med. Så der er det litt usemje i miljøet da, hvilken linje han skal ha. Men for å snakke om å være født i feil kropp, så må han jo også operere med veldig klare kategorier. Sånn er kvinnene, sånn er mennene. Jeg er kvinne født i en mannskropp, eller omvendt. Mm-hmm. Men hvis du opererer med litt sånn, ok, egentlig så er det gjerne ikke så veldig klare kvinner og menn, så blir det jo enda vanskeligere å finne en kropp og være født feil i, hvis du forstår. Mm, ja. Ja, og de som utreder slike saker og har monopol på å gi diagnosen transseksualisme har også blitt kritisert for å nettopp ha veldig trange kjønnsroller. Hvis du skal få diagnosen transseksuell, så må du enten være veldig stereotypisk kvinne, eller veldig sånn maskulin mann eller feminin kvinne. Det er jo ikke bra. Det sitter jo folk der og ljuger fordi de vil ha en diagnose. Ja. Men språket her da, altså født i feil kropp, jeg er jo veldig interessert i hvor stor innvirkning språket har på hvordan vi omfatter hverdag og oss selv. Og, jeg tror både de som er komfortable med å være menn og kvinner, og de som er litt mer i tvil om de er mann eller kvinne, dette med å finne seg selv er jo gjerne en kamp om og med ord og omgrep. En har jo lett for å tenke at
det det ikke finns noe ord for, det finns ikke. Og dette er jo... Det var der i dag, var det ikke det? Ja, det kan godt være. Jeg har hørt om han, jeg har aldri sett meg inn i det. Nei, dette er mer altså at folk ofte uttrykker, sånn som ordet hen da, som er veldig omstritt. Men at mange unge forteller at når de fikk vete om det ordet, så var det som å få stadfestet sin egen eksistens. Mm. At det var veldig sånn sterkt å bare vite, det finnes et ord som ikke er enten eller. Sånn at det her med selvforståing og hva som finnes i språket henger så tett sammen, synes jeg er fascinerende. Men tilbake til det at en vil vede om en person er mann eller kvinne. Det er veldig mange ting jeg kan ha bruk for å vede om folk. For eksempel møte en ny person, sett at meg og deg sitter og spiser middag på Sting, ikke sant? Mm. Så trenger jeg kanskje først og fremst å vede at du ikke vil stikke av før vi har betalt. Ja. Felles. Det er mye viktigere for meg i praksis å vede det, enn om akkurat altså helt hvordan du er under klene. Altså det er veldig sjelden at jeg egentlig har bruk for å vede hos folk er under klene, vil jeg si. Og særlig ikke med en gang. Så dette hasteverket med å få kategorisert med en gang virker litt irrasjonelt og anstrengt. Jeg lurer på kanskje om at det i moderne samfunn og for holdepunkt så skal jeg i hvert fall vede sikkert om folk er kvinne eller mann. Tror du det kan være noe der? Ja, det kan, det kan være. Tror du det er biologisk? Jeg tror nok at det å lage kategorier er biologisk og språklig og sånne ting, at man vil orientere oss. Men jeg synes dette med mann-kvinne er nok så hysterisk og anstrengt og upraktisk mange ganger. Og masete. Jeg hadde jo denne morfaren som egentlig var en veldig snill mann. Altså, jeg hadde mange slektinger i barndommen, og han var helt fin, den stakkars morfaren. Det var jo ikke meg de gikk ut over heller. Det der man... Gutten han ikke kunne se var gutt, for det var en gutt. Det var en gutt. Det var en gutt. Men han ville sitte tidligere at det var en gutt. Ikke liksom noe sånn uklarhet. Der. Men det var noen andre slektinger som kom på var mormor mis sine folk. Og hun var veldig glad i dem, og de var sikkert helt ok for henne. Men for meg var det bare en pest og en plage, for de alltid spurte meg om alt mulig når de kom på besøk. Og jeg hadet de, virkelig. De kunne bare dutt ned et hål og forsvunnet fra meg, altså. De kunne blitt overkjørt av bussen før de kom til oss. Jeg ville vært glad. Jeg var såpass blodterstig i barndommen. Bare jeg slapp å stå til rette for de der, og svare på de tåbelige spørsmålene deres. Og de trodde sikkert selv at de var interessert i meg, fordi de stilte spørsmål. Men jeg forstod allerede, når jeg er i første klasse, at dette gjør de bare for å plasserer meg i sine egne ideer, og det har jeg grunnen ikke lyst til å være. Ja, men hva var det de spurte om da? De bare spurte om alt mulig, hva jeg var interessert i og sånn. Det hørtes jo helt fint ut, men hver gang de folk åpnet munnen, så hadde jeg det enda mer. For det at jeg følte hvordan de holdt på å dytte på meg at og frem for at jeg skulle passe inn, og preste meg inn i en putteboks, ikke sant? Så det ikke var noe hål i som passet for meg. Det var skikkelig plagsomt. Men allikevel så hadde jo... Jeg slapp jo det at det var jo ikke det at jeg var mindreverdige. Jeg passet bare ikke i deres system. Nei. Men jeg tenker, hvis jeg i tillegg til den fryktelige irritasjonen der, med at de hele tatt snakket til meg, skulle føle meg eksistensielt usikkert, at de skulle være folk som hadde makt, for eksempel hvis jeg var gutt og var litt for jentete, og de gjorde det veldig klart for meg at de syntes det. Nå var jeg bare en alien i deres verden, og det hadde jeg lyst til å være. Og la oss holde oss i hver vår verden, det har vi det best. Men hvis de folkene der hadde hatt makt til å fortelle meg at jeg for eksempel ikke var god nok jenter, det var vel kanskje der jeg var i nærheten de kom, altså det gjorde at jeg... De ville veldig gjerne at jeg skulle svare på spørsmål, så plasserte meg i samme kategorien som deres eget barnebarn. Hun var jo et naut, ikke sant? Jeg kan ikke bestemme noen ting med henne å gjøre uansett. Men hvis det hadde vært noe som hadde innflytelse på min skjebne, ikke sant? På mine muligheter, da hadde det vært så fælt. Ja. Så, igjen,
Hvorfor spør de da? Hvorfor stiller de sånne dumme spørsmål når det ikke er noe godt i det? Er det for å terrorisere andre folk? Er det for å ødelegge for hverandre at de driver med den kategoriseringen? Nei, jeg vet ikke, men det er veldig, det er godt for sjela å frigjøre seg fra sånne, vet ikke, reptilinstinkt. Jeg skal ikke skylle på reptilene. Nei. Men jeg har i hvert fall merket med meg selv at jeg også kan ha sånne ja, reflekser. Sånn, er det mann eller kvinne? Sånn kan jeg jo tenke. Men blir du sint? Jeg blir sint på meg selv som tenker det. For jeg vil gjerne ikke tenke det. Men det som skjer er at jeg blir ikke provosert, jeg blir veldig sånn glad. Og så har jeg opplevd flere ganger å snakke med folk som jeg ikke vet noen ting om biologien til. Og etter å ha snakket med folk, jeg synes, så forsvinner det. Det er ikke relevant, det er i hvert fall mer erfaring. Og uansett skal han ikke spørre folk om sånne ting. Det er jo noen som tror at fordi jeg snakker om kjønn og om hen og er litt sånn trans, så er det greit å spørre hvordan jeg ser ut. Og det er det ikke, da. Men når de gongene det har skjedd, så har jeg blitt så paff. For jeg har trodd at vedkommende var, hadde litt mer omgang. Ja. Så jeg har blitt så paff, så jeg har aldri liksom fått høgget tilbake. Men det kjenner, da. Så jeg får bare på en måte håpe det skjer flere gonger, sånn at jeg får lært bort noen lekser. Ja, så... Og bare det å slutte å gå ut fra at en, hvis en kvinne er feminin, så er det heterofil. Hvis en bare greier å kvitte seg med noen sånne tankemønster, så synes jeg i hvert fall, ja, jeg synes det kjennes bra. Og at jeg har et greit liv, selv om jeg ikke ja, er så skal ha plassere folk. Jeg har tok med meg et lite avsnitt her fra Odysseen. Om det å møte mennesket helt på nytt. Det er etter at Odysseus har låget veldig lenge i sjøen og svømt i flere døgn mot de øyene som er framfor seg, har havarert og dutt i sjøen og må bare svømme det han kan. Og greit å karre seg i land, og så har han sovnet der, og så våkner han, for det er noen jente. Og så er det særlig hun som liksom er sjefen blant de jentene der, som han henvender seg til. De andre springer vekk, de blir litt forskrekket når det er en nagen mann som kommer krypende ut av buskene plutselig. Så hun blir stående der og føler litt mer ansvar. Og han er veldig usikker på hva han skal gjøre. I det gamle Hellas var det sånn at den hadde, ville be noen av noe, så la han seg på kne framfor dem, eller kanskje sette seg på huk, og så tok han de rundt knene med den armen for å holde dem fast mens han førte fram bønnen sin. Men det synes han ikke kan gjøre. Kanskje gå så nærme, så han stopper liksom på avstand og viser seg veldig respektfull. Og det han sier da, han er undringer, han gir uttrykk for, synes jeg er forbildelige i det å møte et menneske. For slikt menneskebarn kom jeg aldri ennå fra augo. Hvor ikke kvende, Helman, med age skåer jeg på deg. Så leis på Delos en gang ved alteret for Apollon, så jeg en renning ung av ei palme som skaut seg i høgdi. Og den er helt på nytt. Er kvinne, er mann, betyr det noe? Det er vidunderligt, det som står framfor meg her. Jeg har aldri sett noe så fantastisk, men jeg vet ikke hva det er. Nei, det er jo... det er jo et... Ja, det er ikke helt det samme, men det er jo et lignende tilfelle i Edda-diktninga. Med en person, er det helten Sigurd, som nærmer seg en sånn valkyrie, som han ikke helt vet om er mann eller kvinne i starten. Ja, han bare det er Sigurd Fovnesbane. Ja. Ja, for det er hun ligger, eller han, hen. Ja. Hen er en kriger i rustning. Ja. Og ligger og sover. Og han kan ikke se om det er mann eller kvinne før han tar av hjelmen.
Og da ser han at det er en kvinne av en eller annen grunn. Det er jo veldig søtt. Ja, men det er, ja, det er kjønnet i ja, vår eldre historie er også mer mangfoldig enn vi kan få inntrykk av gjennom film og andre framstillinger av kjønnslivet i norrøn tid. Det er jo, og det er jo veldig rart for det at de som lager film, de tar jo ingen av utfordringene. De flykter fra alle utfordringene og stapper dette her inn i et veldig viktoriansk mønster. Mm. Og hva gjør de det for? De skal holde på med vikinger, norrøn tid, hva fortar en ikke det? Det er jo skrevet veldig mye fra samtiden, eller omtrent i alle fall, praktisk talt samtiden. Som, hvorfor bruker en ikke det, men gjør jo ikke det? Nei, altså, det er jo de her samtidssågene som er skrevet nesten samtidig med Henningene de forteller om. Der går det jo for eksempel fram at om en kvinne var utru, ja, det gikk jo helt fint det. Hvis hun ble gravid, så gikk mannen hennes til søksmål mot den andre mannen. Så gjorde de opp. Det var ingen som sette fyr på den dama fordi hun lå rundt når hun var gift. Det gikk fint. Hvis jeg ble gravid, da kunne det bli litt sånn... Hun kunne bli skilt, ikke sant? Jo, hun kunne bli skilt. Men altså, det var jo ingen som gikk løs på henne, på kroppen hennes. Nei. Eller jakt henne ut av samfunnet, eller noe sånt. Jo, nei, ikke. Og det er jo noen veldig fine scener i sagene, der husfru er alene hjemme, så kommer det en bande som har tenkt å gå løs på gubben hennes, og så snakker de med hun, og så finner de ut at mannen er ikke hjemme. Men hun er alene, mer eller mindre da, sikkert noen træler eller noe sånt der, men hun er alene, og så... Og disse her fyra kan være veldig sånn interessert i hun dame, og hun er så fin, og fineste dame i bygda og sånn. Men de rører ikke. De sier, ok, så han er ikke hjemme, det var dumt, da kommer vi at senere. Og så drar de at. Så det er veldig ja, respekt for damene. Og, ja. Og som, hvis det var en rik enke da, som hadde noen sønner, så kunne hun la være å gifte seg, for hun ville jo ta vare på arven, sånn, sørge for at sønnen fikk sitt, men hun kunne ha elskere. Og jeg lurer på om Snorre Sturlasonen var sammen med en dame veldig lenge uten at hun var gift, for hun var rik og skulle sånn, sørge for at ingen andre fikk fatt i arven. Den skulle gå til sønnen hennes, så det er sånn, hun ordnet med det. Så det er jo langt fra de her hylbertene i sånne vikingfilmer som... ja. Det er så dydig og veike. Ja, hvorfor er det sånn at en vil fremstille fortiden som om kvinnen var veldig svage? Hvorfor har han så lyst til å gjøre det i vår tid? For å... Jeg vet ikke. At det er en slags drømmetilstand kan jeg jo ikke forstå at det er heller. Altså, det kan jo ikke være noe artig. I et samfunn med sånne veldig spake og stillfarende kvinner, ser jeg for meg. Nei, jeg vet ikke. At, kanskje han føler at han får hevda seg litt, hvis... aner ikke. Vet du det? Jeg har ergret meg veldig over de fremstillingene som har vært i filmer og spill og greier med, jeg synes det er så mange flotte historier som jeg veldig gjerne ville ha sitt dramatisert det, og så blir det jo bare ødelagt det. Men så igjen så er det dette med bekreftelse for oss som lever her og nå, om å ha så sterkt behov for de klare kjønnskategoriene. Og jeg, så, kvinner protesterer jo veldig lite. Jeg står stort sett og protesterer helt alene, når jeg synes at norrøn litteratur er ikke tilstrekkelig ivaretatt. Mm. Og det må jo bety at andre kvinner synes at det er helt ok. De liker at det ligger en eller annen kongsdotter og hyler på gulvet og er så redde for at de skal tvangsgiftene og greie. Mm. Dette kan sikkert være en litt sånn vond sirkel også. Da. Hvis de ser sånne filmer, så tenker de kanskje at altså, norrøn litteratur er ikke noe for meg. Kanskje ja. At de ser på det. Her er det mannemenn, og så setter de seg kanskje ikke inn i det heller. Jeg vet ikke. Jeg tror nok at kvinner veldig ofte søker bekreftelse. Det er stygt å si det, og dere må bare protestere dere som sitter her. Men jeg har iblant inntrykk av at kvinner gjør seg svagere enn de er for å stadfeste kvinneligheten sin. At den... Og for eksempel når det gjelder voldtekt, kvinner liker jo ikke voldtekt, stort sett når de kommer alt for tett inn på livet, men
allikevel så gjør han jo fryktelig lite for å... Jeg snakker jo om å ta byen tilbake og sånn, og det er jo fort gjort, hadde mest sagt. For jeg mener de problemene der er ikke så store som en gjør de til, stort sett. Men jeg synes kvinner slår seg ofte alt for mye til ro med at ja, det er så masse farlige mannfolk der ute, og derfor må jeg ta drosje. Jeg kan ikke gå hjem gjennom mørke gaten i Oslo for det da, eller Stavanger, for det da blir jeg overfalt på hvert hjørne og greie. Men det er jo mulighet til, det handler jo veldig mye om hvordan den presenterer seg selv, etter mitt syn. Det er kanskje galt av meg å si, men jeg lurer på om ikke det har noe med identitet og bekreftelse, sosiale roller, så lenge en presenterer seg selv som en veldig kvinnelig kvinne, så er en akseptert. Og det, jeg går litt tilbake til kanskje min egen bitre ungdomsminne med å velge aksepten i en kritisk periode framfor mulighetene. Det kom på noe som jeg kanskje kan skyte inn. Det handler om noe litt annet. Men skihopping. Det er veldig sentralt. Ja, jeg skulle helst snakke om skihopping. Det er mye kjekkere. Ja, for jeg drev med skihopping da jeg var barn og ungdom. Og var aktiv samtidig med Anette Sagen, som jo ikke gjorde seg veik i noe særlig grad. Men det som jeg har tenkt på flere ganger er at da jeg hoppet så var jeg jo som oftest fra jeg var 13-14 oppover, den eneste jenta i bakken på en trening. De andre jeg hoppet med, de var gutter og menn, trenere var menn, foreldre som var med var stort sett fedrer, de som preparerte bakken var menn. Det var menn overalt, stort sett. Og jeg kan ikke huske en eneste gang der noen tar dum, altså mine medhopper eller trenere eller foreldre, noen har sagt sånn, «Å, du skal vel ikke opp i den store bakken, du?» Eller «Å, dette er for farlig, å, du kan dette slå deg», eller «Å, dette jenter kan ikke hoppe». Jeg har ikke hørt en eneste gang fra noen av dem jeg hoppet med. De som har sett seg imot er jo ofte noen få eldre herrer i internasjonale skiforbund og skiforeningen og sånt. En av dem, apropos dette med å tale stygt om de døde, er jo han Torbjørn Yggeseth, som tidlig på 90-tallet var sterkt imot V-stil. Det gikk ikke an. Det måtte holde på den klassiske stilen, det er jo typisk norsk dette der. Og han var jo da i disputt med Anette Sagen rundt 2004. Ja. Altså, kvinner kunne ikke hoppe skiflygging, altså, vi kunne ikke bære kvinnelik ut av bakken og så videre. Vi fikk ikke hoppe da. Men det var akkurat den samme greia på 1930-tallet. Da hadde vi jo noen store internasjonale kvinnelige hoppere. Johanne Kolstad blant annet. Som ikke fikk hoppe i Kollen. Da var det som formannen i skiforeningen som sa nei, det gikk ikke an. Hun var jo mer enn god nok. Hoppet i store bakker borte i USA og sånn, det gikk fint. Kom til Norge og skulle hoppe. Nei, det gikk ikke. Og dette kom jeg på, for jeg las den artikkelen som du skrev i Syn og Segn for noen år siden, der du snakker om at mye av det her... regulering av seksualitet og kjønn og kvinner og sånn, det er noen få eldre menn som sitter og styrer og steller med. Og da kom jeg på dette med at skihoppere, kvinner, får full støtte fra andre mannlige hoppere og trenere og fedre og alt sånn. Så er det noen få karer som sitter med makten og setter stenge. Da. Veldig provoserende. Ja, men det nytta jo da å krangle. Hun fikk jo hoppe skiflyging til slutt. Anette Sagen? Ja, og tre andre jenter. Ja. Men bakkerekorden i hopp for kvinner er i Kulm i Østerrike, er det vel da. Ja. Så. Det irriterer meg at hver gang kvinner får lov til å hoppe på ski eller stavsprang eller noe sånt, så er det uten noe oppgjør med de påstandene om at de ikke kunne, at det ville være skadeligt for reproduktiviteten. Hvis en gjorde sånne ting, så ble det helt stilt, så er det akkurat som dette alltid har vært på den måten. Men de som har gått i veien hele veien, hvorfor skal ikke de stå til rettes? Det å sykle har vel også blitt hevdet å være farlig for biologien. Det har det vel sannsynligvis, ja. Sykling og røyking. Og røyking er farlig for biologien. Ja, men det er mye som er... Altså, livmora er jo tydeligvis veldig skjør.
hun må vi sitte hjemme og passe på egentlig ja. Hele tiden. Vi kan ikke gjøre noen ting uten at livmora blir skadelidende. Ja. Spørsmål, protest. Vi kan åpne for innspill, vi. Nå har vi brukt egentlig altså denne vår, den envegsstyrte eller tovegsstyrte tida. Er det noen som ønsker å spørre om noe, eller kommentere? Jeg vil si, sånn har jeg aldri følt det. Det må jeg også være lov å si. Jeg har aldri følt det sånn. Dette er helt fremmende for meg, må jeg jo kunne si. Nei, jeg kan jo, for det var litt tema på Facebook-siden her om hen. Det var litt diskusjon om det, for det, de siste dagene har det vært litt skriving om det. Fordi noen partier åpnet for å vurdere en tredje juridisk kjønnskategori. Den er Kristelig Folkeparti, har jeg hørt. Ja. Ja. Og en ting er at ofte så, jeg har sett i avisene så snakker de om noe åpne for et tredje kjønn, bindestrek, hen. Men jeg vil tro at opp til flere personer som kan tenke seg å være i den tredje åpne kjønnskategorien, ikke har noen preferanser når det gjelder, altså, jeg vet om flere personer som omtaler seg som hun, som kan tenke seg å være i den kategorien. Men så er det som journalistene tydeligvis ikke greier å skille da, mellom en juridisk kategori og et pronomen. Sikkert fordi vi er vant med at hvis du er juridisk mann, så er du en han. Hvis du er juridisk kvinne, så er du hun. Og så har vi denne tredje kategorien da, som skal være mest mulig sånn åpen og uspesifisert, så alle kan være velkommen. Og så plutselig, det skal kjøres på hen der. Men ok. Det er noe så. Har jeg litt trua på. Jeg synes det er et spennende ord. Har du prøvd ja, å bruke det? Ja, klart jeg går. Men du kan jo spørre publikum. Hva synes dere om hen? Hva for det? Grunn, gi svaret. Ja, det var lurt omtenksomt. Takk skal du ha. Da kan jeg i hvert fall begynne med å si noe, da, selv om jeg kanskje ikke er representativ for publikum, men takk igjen for veldig, veldig fin debatt. Jeg synes dere skulle bare fortsatt, for det begynte det så å løsne litt etter hvert. Da. Jeg lovte en kollega med oss å gå her i kveld, fordi at vi har hatt noen debatter på kontoret da. Pauserommet som går på dette her med vielse i kirken av homofile par. Og så tenkte jeg å finne en debatt her i Stavanger som på en måte kan stimulere litt i forhold til dette med kjønn. Og så passer det veldig godt da. Og så når dere snakker nå, så slår det med at kanskje kjønn er en slags form for tvangsnevrose. At man på en måte er sperret inn i et slags, sånn der, et slags bur der man er nødt til å sitte. Da, og så blir man aldri utfordret, for man oppsøker bare på en måte bekreftende, veldig sånn bekreftende holdninger, og det blir veldig sånn selvforsterkende at samfunnet bekrefter veldig den identiteten som man har som kjønn, eller mer som mann, da, og at det henger veldig sammen med utseende, og det har jo slått meg her også. Og du, Kristin, du ser jo også ut som du på en måte at det er en sterk identifikasjon imellom, altså jeg tenker kjønn som identitet og kjønn som en slags symbol eller det som har signalisert til andre mennesker. Altså hvor mye av det er det man er avhengig av å få bekreftet for andre, og hvor mye er det man sitter inne med i seg selv da. Så det er jo en refleksjon som man får her. Altså hva er man avhengig av fra andre mennesker for å ha en kjønnslig identitet? Og en annen tanke som jeg gjorde meg var jo dette her med språket. På engelsk så har man vel noe som heter gender, stemmer ikke det? At man både snakker om sex og gender. Ja. Og det er jo veldig, det kunne vært greit å ha noe tilsvarende i Norge da, at man er på en måte veldig sånn hjelpeløs i forhold til begrepet her, føler jeg. Nå er dere jo språkmennesker, så kanskje dere kunne ha sagt noe om det, og det der med hen var vel bare, jeg sa det bare for å få ordet rett og slett. Jeg synes ikke det er så gale, så takk for meg.
Ja, jeg vet ikke om jeg har noe sånn klart svar på det første du var inne på, nemlig også om og mye av det en har liksom selv og som er bekreftelse fra andre. Men jeg har sånn i ettertid tenkt at noe av det jeg kanskje slet med i min barndom var at jeg fikk så skiftende, signal fra kulturen. Liksom, jeg ble fortalt at jeg var jente, og det var sikkert basert på helt sånn kroppslige ting. Og så fikk jeg helt til å høre at det var tydeligvis ikke jente på riktig måte. Altså at det var helt til en sånn... jeg skjønte som, ja, men hva er det å være jente da, hvis jeg liksom både er det og ikke er det, og... jeg er for så vidt komfortabel med å være i som, kategorien kvinne, men jeg tror at noe av grunnen til at jeg er usikker på hva jeg er selv, er nettopp at jeg av en eller annen grunn føler meg best når jeg kan kle meg litt maskulint. Og så har jeg fått noen ja, tilbakemeldinger som jeg ikke har blitt helt klok på, og så følt at jeg bare svevde rundt en eller annen plass. Men ja, jeg merket jo da jeg begynte å studere og møtte folk som var som feminister og hadde et litt mer sånn reflektert syn på kjønn enn jeg selv hadde, så fant jeg meg mye mer til rette og tørte å tøye strikken lengre enn jeg hadde gjort før. Da. Kjøpte klær som jeg alltid hadde hatt lyst på, men ikke hadde tørt å gå i og så videre. Så nei, jeg har ikke noe klart svar på oss som kommer eventuelt utenfra og innenfra. Har du noen formening om saken? Jeg tenkte kanskje det er noen her i salen som har tenkt på det. Det er det helt sikkert. Ja, det tror jeg nok. Nei, jeg tror at sånn som jeg tenker på kjønn, på det å være jenta, så er det ikke bare en forpliktelse, men det er litt for mye av det. Det er noe du skal gjøre for noen. Jeg tror du er kanskje inne på det i boka di, at kjønn er noe en gjør. Ja. Og det har noe med... Det er Judith Butler som har sagt det. Nettopp at en skal yte et eller annet for de andre sitt velvære. Ja. Som er nok... For meg tror jeg at dette er veldig knyttet til å være oppvokst på landet i en type sånn jordbrukskontekst. For det, noe av det jeg liker veldig godt med bakgrunnen min og barndommen, det er at en fikk bekreftelse gjennom den kunne, den var dyktig til. Og det var veldig belønnende, det var veldig æregivende. Og så jeg liksom var sammen med denne venninna jeg fortalte om, og andre mer typisk urbant, og da var du på en måte mer en figur, som et objekt som ble beskuet ja. Og akseptert. Men at det var jo veldig lite, altså du kunne jo bli belønnet hvis du hadde veldig fin kjole på deg, eller et eller annet, tok det fryktelig godt ut, men det var noe veldig stusseligt med alt det der, veldig, jeg følte meg mye tryggere når jeg kunne vise at et eller annet var flinke til et arbeid, ikke sant? Mm. Og det var på en måte utenfor kjønnskategoriene. Det handler om økonomi og om å få det til å gå ja. I det, på den landsens tilværelsen vår. At det var jo veldig mange ting som skulle gjøres. Og egentlig veldig sånn entusiasme for ungene etter hvert så de greide delta i arbeidet, så ble en veldig hauset opp, og nå hadde du gjort det og det og det verden, og ja, veldig bra. Så jeg har vel gjerne savnet det der i livet utenom, at det har vært alt for mye objekt, alt for mye det å bli sett på, akseptert, mens jeg liker godt dette at det, du gjør noe som du vet er verdifullt, og så synes de andre også det er verdifullt, og ja. Det er ingen problem. Jeg noterte, og du nevnte jo sex gender. Jeg har den vanskeligste teksten å skrive i boka her, men som jeg synes burde skrives. Det er der jeg prøver å si, skal vi ha et todelt kjønnsomgrep i norsk også, eller skal vi ikke?
For det har jeg hørt, liksom, folk sier jo gjerne det, noen er jo for og noen er imot. I Sverige har de jo begynt med genus, altså kjønn og genus. Og da er jo min hypotese, altså genus, som også blir brukt om grammatisk kjønn. Kjønn og genus. For det som jeg har observert at skjer i engelsk er at gender blir brukt mer og mer. Altså folk unngår å bruke sex, fordi at da vil de, da kan jo folk få seksuelle assosiasjoner eller vet ikke hva. Men det ser ut som at gender mer og mer blir brukt når det opplagt er tale om kjønn. For eksempel når jeg skal sjekke når det er hopprenn på TV, eller jeg skal sjekke når det er renn hvor, så går jeg inn på det internasjonale skiforbundet sine sider, og så kan jeg velge om jeg vil få liksom terminlistene filtrert etter kjønn, men det står gender, så skal jeg få gender, altså menn eller gender kvinner, og da er det jo biologisk kjønn det er snakk om, men det står gender. Jeg er veldig spent på i svensk om liksom, genus kommer til å på en måte sluke kjønn eller ikke. Det skal jeg følge litt med på fremover. Men det jeg det fine med det omgrepsparet, da, sex, gender, biologisk kjønn, sosialt kjønn, det kan være en sånn tjenlig for å snakke om ting, analytisk redskap og sånn. Men det vanskelige er jo å si hen begynner det ene og hen slutter det andre. Altså, hen går grensa da, mellom det såkalt biologiske og det såkalt sosiale. Noen vil jo si at alt kjønn er sosialt i en eller annen forstand. I og med at når vi lærer hva et biologisk kjønn er, så gjør vi det jo gjennom å lese gjennom, å se bilder gjennom, altså det er på en måte kulturelt filtrert. Så noen vil jo si at sex finnes ikke, alt er gender. Det er kanskje litt radikalt, jeg vet ikke, men ja, jeg registrerer at noen synes det skillet er fristende. Men det du antyder nå er at i grunnen er det bare samme greie om igjen. Samme smør, ja. Kjønn! Kjønn kan ja. Romme alt. Ja. Men du har noen refleksjoner om toalett. Ja. Som jeg fikk veldig sans for. At i stedet for dame og herre toalett, så kan den ha for de som står og de som sitter. Ja. Jeg synes det var genialt. Hvorfor er det ikke sånn? Og det er jo så lett, bare tenk så lett å lage skilt. Sitt, stå. Ja, dette er jo sånn erketema sånn når det gjelder trans, det er alltid sånn toalett. Åh, hvor må vi høre om toalettkvalene til disse transpersonene? Men altså, det går an å løse det, ja, med noen som står det som sitt. Et enkelt håndgrep, vil jeg si. Ja. Og egne avlukker da, hvis noen som ja, ikke vil vise håret sitt, eller altså, ja. Alle det er jo et av de få tilfeller der en virkelig trenger noe orden, og det er jo ikke sikkert en trengs fryktelig mye orden der heller, men altså stort sett har hun ikke bruk for å vite hva for kjønn folk er. Det er i grunnen mitt anliggende at det finner en ut i tide, ja. Uansett. Ja. Ja da. Jeg trenger ikke noen førstehåndsopplysning om andre folks kjønn. Jeg vil være veldig glad for at den bare lo det der sveva litt. Jeg mener ikke at man skulle forkle at hvis det er en mann som ser veldig mannfolkaktig ut på 2 meter, sånn, han skulle ikke lade som han ikke var det. Men en trenger ikke gjøre noe ekstra. Heida. Å kjøpe de klærne han synes er pene, for eksempel. Jo, altså mannfolk har jo gått i dress og slips i 100 år. Før i tiden så varierte mannsdrakten mye mer. Det var mye mer vella i. Det ble mindre og mindre. Det var litt forsøk på 70-tallet å løse opp det der. Altså, klask, så ble det verre enn det var noen gang. Ja, er det noen som har kommet på spørsmål i mellomtida? Ja, det var det. Flere. Hører du meg? Ja. Ja. Jeg sitter og tenker på noe, fordi det ungdom sitter og ser på nå er jo mye skam. Og det er jo på en måte fremtiden. Jeg vet ikke om dere har sett på det, men på en måte så føler jeg at de har jo jentegjenger og guttegjenger, men så sier som jeg føler at de åpner opp det begrepet kjønn da. Altså de gir et visst spillerom da. Jeg vet ikke, du som har på en måte forsket på dette her, hva tenker du om det? Jeg har inntrykk av at ja, skamgenerasjonen er litt åpnere, ja.
Og jeg har jo også noen historier om foreldre som har liksom skulle sette ned og ta en prat med unga sine på 12-13, og så sier de, vet du at det finnes noen som ikke er han eller hun, men hen? Hvorpå de ungdommene sier sånn, ja. Det er sånn, hallo, det visste vi. Så det, jeg tror det er håp, håp der da. Ja. Bland annat är det någon scen med Nora sitter och spelar gitarr för den där kickassen. Ja. Och så snackade jag med en som lager en del filmer för jag blev så flau när jag såg den scenen. Och så sa hon, ja men du blir flau fordi rollen är byttet om. Ja. Det är hon som på något är den starka och utfordrar han och så det synes jeg var en väldigt intressant tanke då. Ja. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg har jo sett mest på sesong 3 da, av Skam. Eller jeg har vært slags snakker om passiv røyking, passiv skamtilskuer på de tidligere, så jeg har jo sett litt Nora William. Men det kan... Ja, jeg har ikke noe klart svar der, men... Jeg tror kanskje det er ganske stor forskjell på miljøet her. At du har... kanskje sånn som det alltid jeg hører, at i noen er det veldig strikt, og i andre så er det åpnere. Jo, men jeg tenker fordi det har så stor innvirkning på... de unge kjenner seg tungt igjen, da. Altså, sånn at det de gjør i Skam kan... Det går på tvers av miljøet, tenker jeg litt grann. Ja. Ja, så om den har en kjønn... Oppfatter du den som veldig stereotyp kjønn, eller oppfatter du den som åpner opp? Litt begge deler, kanskje. At, jeg har jo ikke sett etter dette, da. Nei. Så, nei. Nei, jeg har ikke noe klart svar der. Det hadde jo vært veldig fint da, om den hadde en sånn effekt. Skal vi ta neste spørsmål? Innspill eller spørsmål. Det er jo en spennende samtale som har vært ført her. Og det er jo på den ene siden veldig vanskelig å være uenige. Man må selvfølgelig, og selvsagt er man enige at da må være en frihet til å uttrykke seg og være som en vil. Samtidig så ser jeg dette her fra homoperspektivet. Dette her med å gjøre kjønn uviktig. At det er ikke det viktigste. Jamfør forskjell mellom orientering og legning. Og i og med at dere sier også at en har sett litt lite på biologien i dette her, så blir det en slags mangel eller en svakhet med analysen. Går det an å si det sånn? Som en, skal man si, representant for den gamle homobevegelsen, så handler det jo om tiltrekning, eller samme kjønns tiltrekning. Og hvordan forholder man seg til det i dette? Ja, jeg kan prøve å svare. Ja, det er et godt spørsmål, fordi jeg er jo homo, og veldig opptatt av at jeg er det. Eller har brukt hele ungdomstiden på å tenke på at jeg liker jenter. Sånn at den biologiske siden er jo ikke noe som jeg tror kan eller bør utraderes egentlig. Nei,
ser jo for meg at det ideelle er et samfunn der liksom, kjønn ikke spiller noen rolle i betydningen at ulike uttrykk eller kropper gir mer makt eller prestisje eller noe sånt enn andre, og ergo også at ulike forbindelser mellom to mennesker eller flere mennesker heller ikke skal ha en høyere status enn andre. Men hvordan en skal gjøre dette i praksis vet jeg jo ikke. Men et problem som jeg tar opp mot slutten av boka er jo at jeg på den ene siden har veldig lyst til å liksom løsrive meg fra de her kategoriene da, homo og trans og sånn, samtidig som de kategoriene er såpass viktige for meg selv eller min egen sånn, ja, forståelse av meg selv og fortiden min, sånn at jeg liksom gladelig klistrer på meg disse lappene og er veldig stolt av å være sånn, sånn at det er en litt sånn motstridende vanskelig mål, synes jeg da, for meg personlig. Men dere to snakker vel egentlig begge to om å kunne velge signal. Hvordan det? Ja, du sier du klistrer på deg lapper med glede. Ja, nå så, ja. For det du har velgt i, ikke sant? De, og du synes de passer, du klær deg. Og ja, kanskje, ja. Og du sier at du har den gamle homobevegelsen. Ja, jeg vil jo si tvert imot. Jeg er definitivt ikke en som velger. Jeg er på en måte veldig klar på at jeg er født homo og har ikke valgt noe som helst og vil absolutt ikke inn i en sånn ny kategori som hvor man kaller seg for skjev, for eksempel. Ja. Kan du si at du omfavner det å være homo? Jeg konstaterer det vel. Du forstår hva jeg mener med omfavner, ikke sant? Jeg er litt usikker. Vær begeistret for det. Ja, jeg er stolt, hvis det går an å si det. I betydningen ikke nødvendigvis. Altså at, i motsetning til at jeg skammer meg ikke. Ja, men her er det jo stridende. Altså, ja. Homorøsla, eller den skjeverøsla, som det vel nå blir kalt, da, det er... tidligere har han jo kjørt på at en er født slik. Jeg oppfatter også at dette er et slags trekk som ikke jeg har noen innvirkning på selv. Mens en kanskje nå kjører mer på at liksom, alt flyter. Ja. Men jeg vet ikke. Jeg har ikke noe avklart syn på dette som du spurte om. Har vi da noen flere innspill? Kommentarer? Kan jeg få en replikk til det siste da? Det var et kjempebra spørsmål. Altså, heter ikke dette Kverulant-katedralen da? Så hvis man kommer med noe som kanskje høres litt på kanten ut, så vil det være litt stimulerende, ikke sant? Fordi at jeg tenkte på dette her med at hvordan forholder den kjønnsdebatten deres seg til en diskusjon om homoseksualitet. Og så vil jeg jo si at jeg har aldri hatt noen slags fordomme mot homoseksualitet tidligere. Mens jeg liksom var ung student, jeg oppfattet meg selv som hetero. Jeg fant ut at jeg er 100% hetero, så det var ingen spørsmål om det. Og så etter hvert så fikk jeg barn da, tre barn, som har begynt på skolen og går i barnehagen og forskjellig og spør om ting. Og de stiller jo noen veldig relevante spørsmål, blant annet de spørsmålene som... Nå har jeg dessverre ikke fått lest den boka di, for den ble jeg oppmerksom på i dag. Men jeg regner med at det er noen spørsmål her om kjønn som barn er gode til å stille. Og da tenker jeg, hvordan skal jeg på en måte guide de her? Jeg har ingen svar. Og da kan angsten melde seg faktisk. For jeg opplever at det er mye angst, nervøsitet, slags form for nevrotisk tilgang til dette her med kjønn, homoseksualitet. Nå er det absolutt skummeleste som finnes for en heteroseksuell mann, ikke sant? Man kan bli livredd av mindre. Og i hvert fall hvis ikke man kjenner noen, jo mer man er på distanse fra mennesket, jo mer begynner man å kategorisere og bla opp med fordommer. Det ene er verre enn det andre, ikke sant? Til slutt så blir man helt livredd. Og må begynne å slå fast hva man mener, ikke sant? Som man egentlig ikke mener. Men poenget, at jeg tenker hvis barna mine skal bevege seg ut
i et slags kjønnsidentitetsområde som kaotisk og vanskelig, angstfylt, ikke sant? Man kan ikke svare på grunnleggende spørsmål. Man vet ikke hva kjønn for noen ting, ikke sant? Man klarer ikke også det å finne et begrep som passende. Så blir det faktisk fort veldig trygt å si til de der at ja, homo, hetero, og så på en måte får de inn i den trygge rammen. Og der opplever jeg faktisk at de som og det som vår venn her kaller for den så gamle homobevegelsen, tradisjonelle, første, et eller annet, i hvert fall at det på en måte mye mer oversiktlig trygt. Mm. Det kan man lett forholde seg til, kan man ha respekt for på en måte. Enn det som du utfordrer, som mer problematisk, virker mer problematisk, vanskelig, angstfylt, ikke sant? For oss som opplever at vi normale, vi representerer flertallet i samfunnet. Det våre strukturer som gjeldende. Vi på en måte på lag med de eldre mennene som du sikter til. De som både bestemmer hva man skal på seg, hva slags kjønnsidentitet man skal ha. De bestemmer hvor alle pengene skal gå. De eier jo alle eiendommene rundt omkring, driver politikken. De styrer samfunnet, de som gjør at det blir trygt å være her. De som har atombombene faktisk i ytterste konsekvens. Mm. Og da er det veldig lett å hive seg på det. Si sånn, dette for uttrykt, dette ikke avklart nok. Dette virker helt fullstendig fjernt. Barna mine kan ikke gå den veien. De kan jo risikere å bli selvmordskandidater, ikke sant? Altså bare for å si det på en litt provoserende måte. Men disse usikkerhetene som går på helt grunnleggende ting, det var en sånn slags impuls som da kom til meg etter at jeg fikk mine egne barn. Plutselig så var min egen liberale holdning og min vennskap med homofile og mennesker, eller andre mennesker, uavhengig av hva de definerte seg for kjønnsmessig, seksualitetsmessig. Plutselig var ikke det så veldig opplagt lenger, at man skulle akseptere alt det. For plutselig så måtte jeg beskytte noen barn her som skal ut i verden, som skal forholde seg til en symbolpolitisk ramme som skal skape en trygg oppvekst for dem. Kan jeg sende dem ut i dette? Det blir jo veldig uttrykt. Farlig, tenkte jeg. Bare en sånn liten betraktning, takk. Jeg synes det var fryktelig interessant det du sa, symbolpolitisk. Kan du si litt mer om det? Ja, men da får du si stopp da, for jeg synes jo det er kjekt når noen vil høre på hva jeg mener, ikke sant? Men jo, jeg tenker det at vi har omgitt oss med alle de symbolene som skaper vår trygghet, som jeg mener da, nå har jeg lest litteraturvitenskap, det var vel en der som heter Julia Kristeva eller noe sånt, som har gått litt inn på dette her, veldig spennende. Og jeg tenker at vi forholder oss jo mye mer til ferdiglagte fordommer og symboler og systemer enn det vi er villige til å innrømme. Det er bare så vidt kanskje at vi egentlig har noe særlig fri vilje. Og de som gjør sånn som Kristin her, og utfordrer dette, de må jo sikkert tåle en ganske hardt trøkk. Det vil si at hvis du da ikke er knallsterk i utgangspunktet, at du ikke klarer å på en måte bevege deg over på den der sterk versus veik-skalaen, hvis du kommer, eller merke at du sa det ordet der, synes jeg var veldig signifikant at de der vikingdamene ikke var veike. Tenker, hvorfor ikke det da? Kanskje veike kunne være pene eller vakre, eller at det kunne være positivt. Men da tenker jeg at det er symboler her ute og går som vi må forholde oss til. Bryter vi de, så er vi plutselig i fare for vårt eget liv, tenker jeg. For da vil det være, nå har jeg bevegt meg en del i Østeuropa, i Polen faktisk, og der har de begrepet rodzaj, det betyr type. De bruker ikke ordet kjønn, men de bruker type i stedet for kjønn. Altså de typifiserer. Men utover det så er de veldig tradisjonelle og veldig fordomsfulle. Det er faktisk talt, nå er jeg ikke så informert om hva homobevegelsen gjør der nede, men jeg opplever vel at de er i livsfare, og både de og en del innvandrere og muslimer. Altså der har man på en måte så mye å forsvare. Man har et såpass svagt samfunn. Nå har vi et sterkere, mer liberalt samfunn i Norge. Men i andre land så er det mer interessant å studere disse tingene. Og de har på en måte den symbolpolitiske rammen klarere definert, lettere å se, og spesielt når man kommer utenfra. Og hvis man bryter det, så blir man faktisk utsatt for vold. Og da tenker jeg at i Norge kan jeg tenke meg de som har banet veien her, første kanskje enda tidligere enn den homobevegelsen, altså folk som var transkjønne eller homofile i tidligere tider,
Altså, jeg tenker at i vikingtiden, du sier kanskje at det var liberalt, jeg tviler på det. Jeg tenker at man ble drept. Hvis man, altså kanskje til og med av familien, at det var tendenser som... Men ok, jeg ikke historiker da, så skal ikke slå det fast. Men jeg tror at i visse tilfeller, når du bryter de symbolene som danner rammen omkring vårt liv, samfunnet, da er man plutselig i livsfare. Og da kan man risikere at disse fordommene utdater seg til vold. Og jeg tenker at debatt om vold, fysisk vold, kanskje psykisk vold også, men jeg tror man kan finne fysisk vold som reaksjon på når man bryter disse her normene. Og derfor så mener jeg at de som gjør denne jobben er noen helter faktisk, og burde egentlig fortjent enda mye mer oppslutning fra oss normale, og mye mer interesse. At vi burde jo absolutt ha fulgt med mer på denne debatten. Ja, nå tror jeg det er nok. Takk. Jo, det var et veldig godt svar. Jeg forstod noe. Jeg tror det var det morfar min opplevde på 60-tallet, var en symbolpolitiske krenkelse. Har du noen innspill, Kristin, på det som ble sagt her? Nei. Ja, det var jo mye å ta tak i. Nei, jeg forstod ikke helt i hvilken grad altså at dette var vanskelig eller farlig for barn. Altså det som er farlig, mente du, å ikke forstå de rammene, at det kan være... Tenk at vi kan... Ville du svare på det, Kristin? Nei, da, det er kjempemasse gøy å si om homohistorie. Og jeg har også interessert meg spesielt selvsagt, da, for seksualitet mellom kvinner. For det har jo ikke vært så mye kjent. Så, en har jo gjerne tenkt at for å ha sex så må det være en penis. Så på 1800-tallet var det 2 ganger opp i høyesterett en diskusjon om 2 kvinner kan ha sex. Det har vært diskutert i fullt alvor. Konklusjonen var vel noe sånt som ja, det er uskikkelig adferd, men det er ikke skikkelig sex. Så da er det slått fast hvertfall i høyesterett. Men nei, kan godt sette strek der. Jeg tenker at vi nærmer oss et tidspunkt hvor det er naturlig å sette strek, og så er vi jo ikke mange, så mange, eller for mange til at det går an å sette seg ned og fortsette samtalen for de som vil det. Veldig interessant å høre på dere og på de som hadde innspill fra publikum. Jeg har lært i forberedelsene til i kveld at på Facebook, den amerikanske versjonen av Facebook, så opererer man med 56 forskjellige kjønnskategorier. Så i noen perspektiver er det håp. Spørs hvor lenge det får lov til å være sånn med ny president, men vi får se. Takk for i kveld, og takk til KK Kverulandkatedralen for at vi fikk være her. På lørdag er det en interessant debatt, kanondebatt, verdikommisjonen. Skal politikerne få lov til å bestemme hva vi skal lese? 2:00 her. Der kommer også flere NFF-arrangementer i løpet av året, prosalonger, og der er også en sakprosafestival i november, så følg med. Takk til Kristin Fridtun, Solveig Åreskjold, og takk til publikum.